Jeg vet ikke om Guro har fått starta vloggen i dag, så jeg sier god morgen just in case, jeg. Jeg er litt tidlig ute på jobben i dag, men skal begynne å jobbe nå. Men ville bare si hei først, og så ses vi når jeg er ferdig på jobb. Vi skal filme video, så Guro driver og gjør i stand alt vi trenger. Jeg må ærlig innrømme at jeg har veldig lyst til å spise et sånt egg, for jeg er veldig sulten. Og Guro er bare litt rød. Jeg er solbrent. Ja da. Hold på å klø meg her. Ja, sånn skjer når du ikke smører deg inn, Guro. Ja, jeg husker det dagen etter. Fy fy. Sånn kan man ikke ha noe av. I morgen så kommer Kine til oss på kvelden, og vi skal filme litt videoer både til hennes kanal og til våres kanal. Hvis dere har noen videoforslag som dere syns vi skal filme sammen med Kine, så legg det igjen i en kommentar under dagens vlogg. Det må bare være det at jeg ikke er sikker vi da får filma det i morgen, for det spørs litt som forberedelsestid og sånne ting, om det er noe som må kjøpes inn og sånne ting. Men har dere noen forslag dere har lyst til å se oss filme sammen med Kine, så er det jo bare å legge igjen det. Smoothie challenge kommer ikke til å bli filma sammen med Kine, for det skal vi ha sammen med fetterne våre. Bare sånn før det blir foreslått, for det blir som regel foreslått når vi spør etter videoideer. Og det kommer, vi må bare få filma det først. Matvideoen til lørdag tror jeg blir veldig bra, altså. Jeg er veldig fornøyd med åssen det ble i hvert fall. Det er noe som jeg og Pia har funnet opp, for å kalle det. Jeg sier 'funnet opp' med sånne fordi at har vi virkelig funnet opp? Men ja. Anyway. Jeg kjenner jeg blir litt sånn smågæren her jeg går. Fordi nå har jo det vært på hytta hele uka. Hele uka, det er bare onsdag i dag. Men han er på hytta i hvert fall og skal være der i en uke til. Han kommer hjem neste torsdag. Og vi har vært fra hverandre liksom dager før, men aldri så lenge. Det har aldri gått så lenge uten at vi ser hverandre. Så jeg kjenner at jeg savner han veldig, da. Men det er litt sunt, det òg, tror jeg. Vi savner hverandre litt. Kjenner litt på det å være fra hverandre og sånn. Så ja. Men vi sender mye meldinger og Snapchat og sånn, da. For det er lov. Og da har vi i hvert fall kontakt. Så Og så må jeg huske på i morgen, så må jeg nødt til å huske på at jeg skal innom han og vanne tomatplantene hans. For nå er det ganske varmt i Moss, så de trenger vann hver tredje dag. Så det får jeg gjøre i morgen etter jobben. Det må jeg huske på. Og så er jeg trøtt. Jeg og Pia tok en powernap på sofaen i stad. Begge to, egentlig. Noe som egentlig passa litt dårlig, for det var ikke det vi skulle. Vi skulle ordne litt her og sånn fordi at Kine kom på besøk i morgen. Og isteden så sovna vi. Jeg lå sånn halvt sånn bretta sammen til sida, for jeg skulle liksom ikke legge meg til. Så jeg bare la hodet mitt på sånn pute som lå ved siden av meg. Så jeg lå egentlig ikke noe godt, men jeg sovna likevel, jeg. Så det er ikke noe problem. Så ja da. Jeg og Pia har sett litt på noen videoer av hva heter hun, Pia? Rosanna? Rosa Hun heter Rosanna, men jeg tror hun bare kaller seg Ro. Ja, Rosanna Ro, som hun heter, som har Nerdy Nummies på YouTube. Og hun er altså Vi har sett på noen av de tidligste videoene hennes, og hun er litt sånn som oss, at i førsten så var hun veldig rolig og hadde ikke, la oss kalle det, så mye personlighet da, som hun har nå. Men hun lager så utrolig mye kult. Det var liksom Pokémon-kjeks og Pokémon-pizza og sånne ting. Så nei, hun hva skal jeg si? Hun er utrolig flink. Så hvis det ikke dere har sjekka ut, så søk på Nerdy Nummies på YouTube, så kommer hun opp, for det at hun er skikkelig kul. Nå, vi har en del sånne kule challenges og sånn. Ja, de er veldig morsomme. Vi håper lever seg i stad. Så nå tenker jeg at jeg snart skal kanskje få lov til å gå og legge meg. For jeg skal tidlig opp i morgen. Du får det til å høres ut som du må få lov til å gå og legge deg. Nei, nei. Altså, det er ikke det at jeg skal få lov til å gå og legge meg, men jeg bare Du har ikke tenkt å nekte det? Nei. Jeg tror kanskje jeg skal gå og legge meg snart, heter det. Vi måtte kjøpe fordi at den gamle begynte å
blir litt sliten, kan man kalle det. På forsiden så har vi bare to magneter, vi har en sånn... Her om dagen så så jeg en artikkel på, jeg tror det var Topp eller noe sånt nå, Top Girl heter det vel nå, rent teknisk, om at Zoella sine beauty products skal komme til Norge. Vita skal begynne å selge dem, noe som var utrolig kult, egentlig. Vi og Guro har jo noen av dem, vi har vel egentlig bare toalettmoppene, vi har ikke prøvd noe annet. Ja, for det er så mye sånn badegreier. Ja, og vi har ikke badekar. Men vi synes det var litt kult da, at de produktene skulle komme til Norge, og i den artikkelen, hvorfor jeg klikket meg inn for det første, var for at det sto, overskriften var et eller annet sånn der, Zoella kommer, eller YouTuber Zoella kommer med beauty, et eller annet. Og så bare sånn, ok, skriver de det først nå? Hun har jo på sin tredje eller fjerde runde med ny lansering, liksom. Så jeg tenkte, dere ligger litt langt etter, så derfor klikket jeg meg inn. Men det de mente med, for det første, det er sikkert derfor de har skrevet det sånn. Fordi at de skal ha folk som meg til å klikke seg inn. Men det de mente da var at de nå kommer til Norge. For den eneste måten å få dem til Norge tidligere har vært å bestille dem gjennom... Selger de dem på Feel Unique? Eller er det bare Tanya og Fleur sine? Jeg tror du får den der. Ja, for det er vel der vi bestilte dem? Ja. For i England så selger de dem på Superdrug. Og Boots vel. Eller nei, Boots har de kanskje ikke dem. Det er vel bare Superdrug. Som er i butikkene. Men du får dem på Feel Unique. Og det er der jeg og Gura har bestilt. For vi har en toalettmappe hver. Og rundt juletider så hadde hun noen utrolig fine sånne gavepakninger og sånn, men jeg klarte å la være å kjøpe dem når jeg var der i november. Uansett, de kommer nå til Vita. Men i artikkelen så sto det at det var snille priser, men Guro har nå nettopp sjekket prisene, og den toalettmappa jeg har skal koste 219 kroner. 219 kroner for en liten toalettmappa, ikke snill pris. Det er ikke i nærheten av snill pris engang. Men det spørs jo tydeligvis hva man legger i ordet snill pris da. Det var en annen toalettmappe som skal koste 169. Det var det der boblebad-tingen som kostet 99. Altså, jeg skjønner hvorfor på en måte de må ha litt høye priser på det, på grunn av liksom det å få det inn i land og alt det greiene der. Men da synes jeg det er litt dumt å skrive at det skal være snille priser, for at det er veldig dyrt, spør du meg. Men jeg gleder meg til å... 99 kroner for boblebad, liksom. Ja, altså, er det det heter på norsk? Okay. Jeg vet ikke. Anyway, jeg synes på en måte det at jeg synes det er litt dyrt, men jeg gleder meg til å se produktene i butikken og sjekke ut litt sånn, for at jeg har ikke fått sett alle produktene, for hun kom jo med noen nye noen nå. Jeg tror det var i våres en eller annen gang, så kom hun med enda en ny lansering av en ny sånn produktgreie. Og dem har jeg ikke fått sett i butikken enda, eller lukta på eller noen ting. Jeg vet i hvert fall at hun har en body lotion, så det kan jo være noe å prøve. Men vi får se hva som skjer. Hvis alt er like dyrt, så blir det nok ikke å kjøpe noe. Da venter jeg til jeg drar til London i november, og så kjøper jeg det der, for å være deilig. Men det skal bli moro å se liksom bare produktene i hylla. Jeg synes det er litt kult at hun faktisk kommer med... At produktene hennes kommer ut i Norge, da. Det er jo faktisk... Bare det er jo gøy, da. Men, i hvert fall, nå har jeg snakket nok om det. Nå skal jeg redigere vloggen, og så skal jeg få lov til å gå og legge meg jeg også, som Guro sier. Men vi snakkes i morgen. Tusen takk for at dere så på i dag. Og så i morgen så kommer Kine. Yay! Natta!